the hand on the gun. You can't trust anyone. And I was so sure what I needed was more. Had to shoot out the sun. In days when we rage, we flew off the page. Such damage was done. But I made it through for somebody new. I was meant for someone. So girl, leave your boots by the bed. We ain't leaving this room. If someone needs medical help or the magnolias bloom, it's cold in this house and I ain't going out to chop for wood. Cover me up, I know you're enough to use me for good. The Percy breeze breaks open wide and the river runs through. Here is this house, all the stones like a piece of driftwood. Det der var jo utrolig bra. Tusen takk. Hva heter du? Kristoffer Edvardsen. Hei, Kristoffer. Det der var skikkelig, skikkelig fint. Og så skal du ha kuros for låtvalget ditt, fordi du får vist veldig mye av stemmen din i den låten her. Du hadde noen partier der jeg tenkte på, hellighet, det her er utrolig bra levert. Og det var det virkelig. Tusen, tusen takk. Tusen takk. Hei. Ved siden av det faktum at du har vokalen og er ekstremt stødig på den, så har du en formidlingsevne som gjør at man blir veldig, veldig, veldig dratt med inn i din verden. Så alt annet rundt bare stiller. Så jeg var med på din tur, så tusen takk for det. Det var fantastisk. Tusen takk. Tusen takk. Hvor er du fra forresten? Helgelandskysten. Helgeneskysten? Helgelandskysten. Norge. Morana, Morana. Ja, så jeg blir kjent av en nordlending, det var derfor jeg spurte, skjønner du? Jeg hørte på en måte litt som, ja, går det bra? Det går bra. Hva med det? Hva med det? Hvordan opplevde du å stå her nå? Du stått på scener av noen form for størrelse? Ikke noen form for størrelse, nei. Men jeg koser meg nå, det er sant. Jeg tok med meg gitaren for et halvt år tilbake og flyttet til Oslo. Og bare begynte å gå på alle scener, fordi at jeg var livredd. Var nervøs. Jeg visste at det var det her jeg skulle gjøre, men jeg klarte ikke, uten å bare... Jeg plukket ikke opp det nå, nervøsitet. Du hadde en veldig ro når du sang, og det var utrolig behagelig. Du hadde kontroll på det du gjorde. Jeg vil gjerne jobbe med det og prøve å finne frem potensialet som allerede helt åpenbart ligger der. Faen, du har det i ordet, altså. Du har det i ordet noen ganger. Men det er jo litt sånn, ikke sant? Når jeg snur meg med Lene, så skjønner jeg litt at ok, greit, det er litt i den lenen der. Så begynner du å snakke, så hører jeg at dere er basically landsmenn, for dere er der oppifra. Så tenker jeg, ok, hva med noe litt nytt? Prøve, lev litt på kanten noen ganger. Jeg ser du halvveis der.